Bønne. Hallo. Ja, du er jo akkurat ikke flott som Morten Lue, men vi kan legge ut bilde av deg, så kan du få snakke litt med Morten Harket her, fordi at betyr det noe for Naturvernforbundet egentlig at kjendiser som for eksempel Morten Harket, artisten, støtter dere i det dere holder på med? Ja, det betyr mye. Men, ja, men hvis jeg tenker på sånn på meg selv, så tror jeg det betyr har betydd mest for meg hva broren min og mora mi og kameraten min har sagt, så det er vel de som er nærmest som betyr mest, men det er klart at det betyr en god del hva kjendiser sier. Ja, øker Morten Harket oppslutningen omkring Naturvernforbundets saker, tror du, hvis han går ut og støtter dere? Ja, det tror jeg. Tror du det stikker dypt hos den personen som sitter i vår røde stol? Jeg kjenner han ikke. Du kjenner han ikke? Men, ja, men jeg synes på en måte han er modig. Altså, jeg synes Morten Harket er modig, fordi når Morten Harket snakker om miljø, så vil folk si liksom, ja, det kan du snakke om, du som kjører Mercedes og tilhører jetsettet. Ja, men han har en elektrisk bil. Ja, jeg holder kjeft litt. Ja. Ja, skal jeg holde kjeft, ja, deg? Ja, og så, ikke sant, det er på en måte åpenbart at han driver med dobbeltmoral. Men det gjør vi jo alle sammen, mer eller mindre. Det gjør jeg jo i hvert fall. Ja. Og jeg mener at dobbeltmoral er mye bedre enn ingen moral. Og derfor synes jeg han bare skal stå på. Jo, men hvis den blir tredobbel, er det også... Nei, men det er bare sånn at vi må snakke om det når vi ser at noe er gærent, ikke sant? Selv om vi ikke alltid greier å leve helt enkelt. Morten, du skal få svare for dette. Nei, det er første gang jeg hører det faktisk. Ja, men dette er jo veldig bra. Nei, ja, det er veldig bra, for det er sånn jeg opplever det i hvert fall selv. For det er nettopp det som er min posisjon. Det er veldig lett for meg å skaffe meg masse sider i Dagbladet VG, hvor jeg ser det som en syklende apostel som jobber for miljøet. Men faktum er nettopp, som han påpeker, at jeg lever i en verden hvor jeg er totalt avhengig av, kan gjøre veldig lite for å forandre på det, at jeg flyr svære fly, jumbojetter, bruker enorme mengder drivstoff til og fra New York, England, over hele verden, hele tiden. Og det samme gjelder biler. Om ikke jeg eier en svær bil selv, så blir jeg hentet en sånn bil. Jeg kan ikke ta trikken, rett og slett. Jeg kan gjøre det, men da blir det demonstrativt. Og det er hverdagen. Så jeg er nødt til å akseptere det, men jeg vil heller da bli sett. Ja, altså, med en sånn bil, samtidig som jeg jobber. Ja, ja, greit, Morten. Samtidig som jeg jobber for å forandre. Du er i mål. Jeg kan ikke håpe på bedre mulighet til å vedta for gående der, for det vi har bært inn her. Altså, du snakker om jumbojetter og Mercedes og sånne ting. Kan du ikke heise meg ned, da? Jeg kan godt heise deg ned, men da kommer du kan gå trappa, ikke sant? For da bruker du egen energi, og det er poenget ved dette her. Sett opp på denne sykkelen. Dag Harald, du må følge meg her nå, så gi oss stilkarakter etterpå. For at det som er tilfellet her, det er at vi i fjernsyn er så, ja, vi vil gjerne se om folk står for det de mener. Her er det en sykkel. Det kamera der, nå skal jeg forklare. Hva var det jeg mener nå? Du er en grønn mann, sykkel, du er en grønn mann. Du skal få skaffe din egen energi, for nå skal jeg forklare i prinsippet. Dette er en sykkel. Her har vi tatt ut. Ja, altså en Mercedes. Vi har tatt ut, ja, men nå skal du få sykle litt nå, ja. Følg med nå. Ja. Vi har tatt ut navet her og sånne ting, dette er teknisk komplisert, så du får bare mer av høydepunkten her. Vi har tatt ut navet, så har vi satt inn noen parallellstrøm og greier og sånt, bort til denne generatoren her, jeg vet ikke om det er noen som kan ta bilde av den. Ja. Det betyr at den generatoren her, den omdanner den kraften han gir til gjennom denne kabelen og bort til dette kameraet. Og det kamera der vil nå ikke virke, vi får ikke tatt bilde av deg hvis ikke du skaffer energien selv. Det er hele poenget. Så den går i svart. Ja, men det er ikke sant. Poenget er at dette her er noe vi har gjort lenge, ikke koblet enda. Dette gjorde vi alltid på slutten av budsjettåret NRK. Så da var det ikke penger igjen til å betale strømregninger. Det gjorde postmerket du også. Jo, vi gjorde det. Altså, jeg hadde fem kameraer, jeg måtte sykle for alle kameraene. Skal du følge med nå? Her var jeg. Nå går vi svart. Nå går vi svart her, og du holder labbene der. Og skal du sykle forsiktig, skal vi se. Nå går vi svart. Ja, nå skal jeg begynne å sykle. Nå går vi svart, ikke sant? Det er ikke noe gærent med apparatene, ser jeg, men så vidt ser vi et lysglimt av Morten nå, ikke sant? For nå sykler han fram sitt eget bilde. Forsiktig, ikke så veldig. Vi kan se deg litt sånn i grålysningen. Du er vakker her i grålysningen. Takk. Så skal du gi på litt rann, ikke sant? Gi på ordentlig nå, skal vi se om vi får fargene fram her. Gi på litt. Her sykler du fram ditt eget bilde. Er ikke det bra? Mine damer og herrer, nå trenger han oppmuntring hvis han skal få ordentlig farger. Så kjør på! Her ser du sykler som har røkket, Morten! Kjør på! Det blir vitt! Det blir vitt! Det springer! Kom igjen! La det kjøre det, Morten! Nå blir det vi har! Ser du det? Ja. Jeg har sett deg på plass igjen. Dag! Ja. Det er jo sånn vi må få det da i fremtiden, slik at vi bruker jo så mye energi og ressurser. Det var bra jobba i det kameraet, vi må bare koble av det kameraet først. Sånn går det bra.
Ja, du er jo en gjennomtrent mann, du, Morten. Absolutt ikke. Du tar vare på din egen økologi, for å si det. Gjør du det for å være sexy eller for å være sunn? Jeg er mer opptatt av... Gjør du det for å være sexy eller å være sunn? Jeg gjør det jo ikke. Hva er forskjellen på deg og meg da, egentlig? Sånn, Bare naturen. Begge to er verneverdige. Hva sa du i dag, Harald? Jeg mener at begge to er verneverdige, men Dan Børge er kanskje mest verneverdig. Har jeg mest verneverdig? Ja. Ja, fordi det er mest av meg, eller? Ja, ikke. Han måtte dette være sprek innsatt. Dette holdt vi på med, som sagt, i gamle dager i NRK, da det var slutt på penger og ikke kunne betale strømregninga, så måtte vi kjøre i gang dette her, men altså du... Er det bedre økonomi nå? Det vet jeg ikke, må spørre dem der oppe. Her i TV2 så ikke driver vi dette hele tiden. Det jeg må si, jeg tror deg, personlig tror jeg deg, fullt og fast på at du vil noe mer enn å være... Det er ikke det at det er lite å være stor popular. Nei, jeg er helt med. Men jeg er helt med på at du både står innenfor synspunkter som er store. Ja, hva må det betyr? Jeg skal kjøre deg litt opp, og du skal få et nydelig dikt. Du kan få lov til å reise deg etter at diktet er ferdig. For Arne Hjeltnes har nok i gang. Og jeg bare minner om at årets bokgave bør jo være Arne Hjeltnes diktsamling. For at, altså, bare hør, her har han lavet et aldri så lite nydelig dikt om Morten Harket. Følg med, mine damer her. Jakta høgt og lågt. Sola skinner alltid på TV og på Morten nå i jula streve. Ta meg på. Unge hjarta byrja slå. Nådde fort ei høge mål og buksa hans var full av hål. Sola skinner alltid på TV. Det finnes ingen grense for hva han har drevet. Evangeliet med ånd og sång til James Bond. Det ber frukter av kunstnerstrevet. Han er sanger, poet, aktivist og atlet, står mot urett og skit, er indianer og hvit, og sång sola skinner alltid på TV. Men nå finner han det sterkeste ljoset i det som står skrevet. Morten, reis deg opp! Her er diktet ditt! Takk, takk. Vi ønsker deg alt vel! Vi ønsker deg alt vel, Morten! Takk skal du ha! Ha det bra! Takk for at du var her! Vi er tilbake om en uke med mye moro, med sang og spill. Da er det Arve Tellefsen som kommer i denne skolen. Mange talenter! Morten! Take care! Thank you! Takk skal du ha!